2, 3, 4. Takka, ta, ta, takka, ta, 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 ta. Takka, ta, ta, takka, ta, ta. Ferdig! Ja. Ja, det er riktig. Ok, da finner dere på en ny riktig. Ja, vi klarte det! Ok, vi skal finne på en... Søren, så skal vi finne på en. Ta hold på en gang, så velger vi 2 kort. Ta den bare. Nei, det var kjedelig. Vær så god, les. Ok. Du må lese i lag. Ok. Ja, ok. 1, 3, 4. Takka, takka, ta, ta, takka. Ja. Feil. Kanskje vi leser feil. Nei, vi leste helt riktig. Ja. Men det er feil. Ok. Kanskje du kan lese den en gang til? Ok. 1, 2, 3, 4. Takka, takka, ta, ta, takka. Takka, takka, ta, ta, takka. Da er jeg ferdig. Ja, riktig. Ja, det var hun først jeg så hun. Det er helt riktig.